Og da skal vi få høre en bergenser til. Audun Lysbakken, leder av Sosialistisk Venstreparti. Vær så god. Kjære landsmøte, det er godt å være her. På veien opp til landsmøtet til Netleu så tenkte jeg på noe av det aller første jeg var med på i mitt politiske liv. Høsten 1994 så meldte jeg meg inn i Bergen Ungdom og TU for å være med på innspurten av folkeavstemningskampanjen. Og på kvelden der vi vant den store seieren i folkeavstemningen, så sto jeg utenfor Bergen Nei til EU sin valgvake. Det var på en som bergenserne på bakkast benk vi husker, på det stedet som heter Banco Rotto. Det heter ikke det lenger. Men det var 18 års aldersgrense, jeg var 17 år. Jeg tilstår at jeg snek meg inn den kvelden, og fikk være med på en fest som jeg aldri har glemt etterpå. Jeg husker at en i Nei-bevegelsen i Bergen den gang ga meg en button fra 1972. Og en av de tingene som det var litt snakk om den gangen, var påstanden om at nei-siden skulle ha vunnet folkeavstemningen 1972, og så tapt hver dag siden. Det er det ingen som sier lenger. Nå er det snart like lenge siden folkeavstemningen i 1994 som det den gangen var, siden ESC-kampen på 70-tallet. Og i dag så er det ingen tvil om at det vi vant, det har gjort en reell forskjell. Det har gjort at Norge har stått utenfor den katastrofen som den økonomiske og monetære unionen har blitt for Europa. Det har gjort at Norge har stått utenfor utviklingen av en felles utenriks- og forsvarspolitikk som går i feil retning. Det har gjort at Norge har kunnet spille en selvstendig rolle i verden, i utviklingspolitikk og i miljøforhandlinger, når vi har hatt regjeringer som har villet gjøre det. Og det har gjort at vi har kunnet sørge for, tross alt, utvikling i hele landet, i skarp kontrast til det du kan se bare på andre siden av svenske grensen. Den seieren som vi vant i 1994, den har betydd en forskjell for mennesker i Norge. Den er det verdt å forsvare, og den er det verdt å slåss videre for. Og i dag så ser vi et Europa med en EU i krise. En krise som du ser i suppekøen i Aten, der barn midt i Europa sulter. Der du ser arbeidere i Tyskland på en stadig lavere minimumslønn. Forskjellene som eksploderer i land etter land. Angrepene på velferdsordninger og på fagorganiserte sine rettigheter. En systemkrise, sier noen. Ja, kanskje ikke, sier jeg. For hva har hensikten med EU-prosjektet vært? Det har aldri vært folkets union, men kapitalens union. En union som har flyttet makt oppover i Europa, og problemer nedover. Og det er resultatet av det vi ser i dag. Så det er en stor kamp som vi enda ikke har vunnet, og det er den om EØS-avtalen. Og jeg skal love dere at SV skal stå skulder ved skulder med Nei til EU de neste årene, for å avsløre mytene om EØS-avtalen. Vi er ikke avhengig av EØS-avtalen. Norsk næringsliv er ikke avhengig av EØS-avtalen. Tvert imot er EØS-avtalen et stort problem for Norge, for den tvinger på oss detaljregulering av det som vi ikke trenger europeisk samarbeid om, samtidig som vi ikke har samarbeid om det som virkelig er de store utfordringene i vår tid. Heldigvis har det skjedd en viktig ting de siste årene, og det er at vi har sett at den reservasjonsretten som finnes i avtalen er reell, gjennom den forrige regjeringens nei til postdirektivet. Og det gjør at vi aldri igjen kan ha en debatt der noen påstår at vi ikke kan si nei til Brussel. Og det betyr at mens vi venter på den dagen der vi skal klare å få med oss folkeflertallet på å forlate EØS-avtalen, så kan vi slåss om hvert eneste direktiv, hvert eneste påbud som kommer fra Brussel, og kreve at Norge skal si nei til de. Og derfor så har SV denne uken, til ære for landsmøtet i Nei til EU, innledet en liten EØS-offensiv mot den nye regjeringen. Så vi har stilt de fire spørsmål. Det ene stilte på Vegard Solhjell om datalagringsdirektivet, det har vi allerede fått svar på. Og der har regjeringen sagt at de skal ta stilling til dette etter at direktivet har vært prøvd for domstolen i EU på nyåret.
Det betyr faktisk at vi har muligheten til å sette inn en offensiv for omkamp om datalagringsdirektivet, sånn som flere borgerlige partier har lovet, og som på høy tid når vi ser hva slags enorme dimensjoner overvåking kan ha i vår tid. Så har jeg stilt spørsmål til spørretimen til uken om postdirektivet, som regjeringen nå sier at det vil trekke reservasjonen mot, uten overhovedet å ha utredet hva slags konsekvenser det får for distriktene i Norge og for arbeidslivet vårt. Og vi vil kreve at det skal på bordet før beslutning tas i den saken. Snorre Valen stiller spørsmål om bankinnskuddsgarantien. Vi risikerer at EU påtvinger oss ordninger som vil redusere stabiliteten i norske banker, når lærdommen fra finanskrisen at det motsatte vi må gjøre. Og så stiller Heikki Holmås spørsmål i spørretimen om jernbanepakken. Fordi vi lurer på om Norge fortsatt skal jobbe aktivt mot en politikk som vil pådytte oss konkurranseutsetting og sosial dumping i jernbanesektoren. Spørsmålet om den nye europaministeren vi har fått, har tenkt å være en statsråd som står opp for norske interesser, eller en postkasse for nye direktiver fra Brussel. Det vi har lært sammen, det at Norge kan si nei til Brussel når vi må stå opp for norske interesser. Men bare hvis en sterk folkebevegelse krever det. Det nei til EU som nav i den folkebevegelsen. SVs stortingsgruppe har en ambisjon om å være et redskap for dere hver gang EØS og EU-spørsmål på dagsordenen. Jeg ser fram til fortsatt samarbeid mellom våre to organisasjoner. Her mange SV-ere. Det mange SV-ere rundt om i landet i nei til EU. Vi står skulder ved skulder med dere. Vi har vunnet mye, og vi skal vinne mer. Lykke til med landsmøtet. Samarbeide med oss, så vil jeg replisere og si at vi gleder oss til å samarbeide med dere. Takk skal du ha.